Tommy, vi skal ha en plass der kjeltringene kan operere bekymringsløst I gaten. Der de kriminelle forstås og beskyttes, og der det sikreste vårtegnet frittgående nigerianske hore. Figo ringte. Han fikset sin jobb for dansken, liksom. Det en villainbrud. Og I skal skaffe meg en jaktfalk I nustoppet fuglene. Falken bort. På en fucking SMS! Det var ikke god stemning her I dag, for å si det sånn. Du hørte dansken. Vi må erstatte falken. Så, gutta! Hva vet dere om sprit? Pass på nå, forsiktig, selvfølgelig. Keep it real. Drive safely. Thank you, sir. Goodbye. Hei, din fuck. Faen det for noe jævla amatøropplegg?